Så bra. Da vil jeg først bare begynne med å takke for at vi har fått lov til å komme og snakke om kunnskapsbaserte helsetjenester og mini-metodevurdering. Og vi har nå delt opp sånn at jeg skal først snakke litt om hva mini-metodevurdering er, og så skal Karin snakke litt om hvilke erfaringer de har med mini-metodevurdering på Oslo Universitetssykehus og i Helse Sør-Øst. Aller først, hvorfor trenger vi kunnskapsbaserte helsetjenester? Og det her er jo kanskje satt litt på spissen da. Men hvis man er syk, og legen står der og har to behandlingsalternativer å tilby, den ene en sånn kunnskapsbasert eller evidence-based behandling, og den andre en sikkert veldig spennende, men sannsynligvis risikabel behandling for at den ikke er kunnskapsbasert, så ville jeg valgt den første. Men hvordan kan vi da sikre at det er de kunnskapsbaserte metodene som kommer inn i helsetjenesten? Og det her er en den figuren jeg prøver å vise en problemstilling som jeg tror man ofte står ovenfor både i sykehus og i helsetjenesten ellers, at man har en ny metode eller et nytt tiltak da, som man har veldig tro på. Og man kanskje har hørt om den på en konferanse eller lest om den i tidsskrift. Og det er veldig mye entusiasme og overbevisning rundt den metoden, og kanskje også press fra pasienter at de ønsker å få den metoden, og så blir det liksom drivkreftene for at det blir en del av helsetjenestetilbudet. Og det her da metodevurdering kommer inn, at ønsket er jo at de metodene som tilbys i helsetjenesten skal være metodevurdert, og at kun de metodene som da vurderes som nyttige skal bli en del av helsetjenestetilbudet, og de metodene som vurderes som ikke nyttige ikke skal bli det. Så når vi sier metode, hva menes egentlig med en metode, eller en ny metode, eller nytt tiltak? Altså jeg kan jo begynne med å si at metodevurdering er det norske begrepet for Health Technology Assessment, eller man kaller det ofte bare en HTA eller HTA-rapport. Og metoder som kan vurderes i en metodevurdering, eller en sånn HTA-rapport, det omfatter både legemidler og medisinsk utstyr og ulike typer prosedyrer og organisatoriske tiltak. Så det er et vidt, altså det er mange ulike typer metoder som vi kan, eller som kan vurderes i en metodevurdering. Og så kommer jeg da til, men hva er mini-metodevurdering? Og mini-metodevurdering, det er en sånn nedskalert metodevurdering som man bruker i sykehusene, enten ved innføring av nye metoder, eller man kan også bruke det ved utfasing av allerede eksisterende metoder. Og når jeg sier nedskalert, så er det da sammenlignet med de metodevurderingene som foregår på disse nasjonale metodevurderingene. Og en mini-metodevurdering er et beslutningsgrunnlag som er spesielt tilpasset beslutninger som skal tas på sykehus. Altså en mini-metode hvor det ikke er en beslutning i seg selv, men det er et beslutningsgrunnlag. Og i den så belyser man effekt, sikkerhet av metoden, kostnader og budsjettkonsekvenser til sykehusene, og etikk og organisatoriske aspekter. Og den utarbeides av klinikere, stort sett, eller også eventuelt ledere i sykehusene. Og de får da støtte fra bibliotekar og økonom. Ja, så den her er kanskje litt sånn travel, det bildet her, men det er egentlig bare for å vise litt hvor i landskapet mini-metodevurdering ligger, for mini-metodevurdering er nemlig en del av et større system som kalles nye metoder, og nye metoder er et prioriteringssystem som vi har i Norge, og som eies av de regionale helseforetakene. Og det bestemmer, det systemet da, i det systemet så bestemmes det hvilke metoder som skal tilbys i spesialisthelsetjenesten. Og det systemet har to løp, det er det nasjonale løpet og det lokale løpet.
Og det nasjonale løpet, der ser du, der det mye som skjer, og der har vi det som kalles bestilleforum, der har vi nasjonale metodevurderinger som gjøres enten hos oss på Folkehelseinstituttet eller på Statens legemiddelverk. Og så har vi det som kalles beslutningforum. Og selv om dere kanskje ikke akkurat kjenner til så godt det nye systemet, eller det systemet som heter nye metoder, men dere har sikkert sett i Dagens Medisin, samme dag som beslutningsforumet har møte, at da står det beslutningsforum sier ja til tre metoder og nei til to andre metoder, for eksempel. For det mye skriverier om det i særlig Dagens Medisin. Da. Men det det nasjonale løpet, og så har vi et mye enklere løp, som det lokale løpet, eller det som skjer på sykehusene. Og det det, og det her min metodevurdering kommer inn, og det det jeg skal fortsette å snakke om nå. Så, min metodevurdering inneholder egentlig de samme elementene som de nasjonale metodevurderingene som vi lager. Og det består egentlig da av to bolker. Den ene bolken hvor man vurderer forskningsdokumentasjon og ser på klinisk effekt og sikkerhet av den metoden man ønsker å vurdere. Så da gjør man rett og slett at man går gjennom forskningsstudier og kliniske studier. Den andre bolken, det å belyse konsekvensen. Altså, hva betyr det for sykehuset om man innfører den metoden som man ser på eller som man vurderer? Hva betyr det for organisasjonen, altså for sykehuset? Hva betyr det i forhold til kostnader og budsjettkonsekvenser? Og så det litt etikk. Og disse to bolkene utgjør da minimetodevurderingen og kan brukes som et beslutningsgrunnlag i klinisk praksis. Og når det står under der at det tar kortere tid, så det kortere tid enn de nasjonale, hvor alt liksom skal gå på den nasjonale løpet. Ja, og en sånn minimetodevurdering består egentlig av et sånt tredelt skjema som finnes på nettsiden vår, minimetodevurdering.no, og da det del 1 som hoveddelen. Og jeg skal bare si litt grann mer om den. For der det da nettopp de elementene da, som inngår, som jeg akkurat sa, det med effekt og sikkerhet og etikk og sånn. Og da har jeg tegnet bildet av en kliniker som den som sender inn eller som har forslag om en metode som de gjerne vil gjøre minimetodevurdering på. Og da for den delen om effekt og sikkerhet, hvor det, altså, man skal se på forskningsstudier, så gjør man et systematisk litteratursøk, og det der man får hjelp av en bibliotekar som kan dette med systematisk litteratursøk. Og grunnen til at man skal gjøre et systematisk litteratursøk jo fordi at man ikke bare skal plukke studier som kanskje viser gode resultater for akkurat den metoden man kanskje ønsker å innføre, men at man skal finne alle studier som har med den metoden å gjøre. Og så har vi dette med økonomi og organisatoriske forhold. Det da spesielt knyttet til sykehuset. Altså, hvilke budsjettkonsekvenser, hva koster det for sykehuset, og hva vil budsjettkonsekvensene bli? Altså, når det går på det organisatoriske forhold, så det rett og slett, hva vil dette bety for vaktordninger? Kanskje det vil endre seg? Trenger vi kompetanseheving hvis vi skal innføre den metoden? Har vi lokaler for dette? Og at man liksom rett og slett forberedt, og det for at man ikke skal få overraskelser etter at man har innført en metode. Og en ting som veldig viktig når man skal gjøre en minimetodevurdering, både når man gjør en nasjonal metodevurdering og minimetodevurdering, det å ha et tydelig spørsmål på hva man egentlig ønsker å se på. Og det kalles inklusjonskriterier, og vi kaller det å lage en PICOS. Og PICOS, det står da for pasientgruppen, at vi må nøyaktig vite hvilke pasientgrupper vi ønsker å se på, hvilken intervensjon skal vurderes, og det da den nye metoden som vi skal gjøre minimetodevurdering på. Hva de viktigste sammenligningene, altså det comparison, hvilke utfall viktige, som outcomes, og hvilke studiedesign relevante for å besvare det spørsmålet vi har. Hvis man har en god og spissa PICO, som vi sier, så vil vi også kunne få gode svar. Og nå har jeg bare laget et eksempel, bare sånn at det skal bli litt tydeligere. Altså, hvis intervensjonen for eksempel at man ønsker å se på bruk av videokonsultasjon,
Og da, men så ønsker vi å se på det kun for pasienter, voksne pasienter med diabetes. Da skriver man det på pasientgruppen. Hva det viktigste, hva sammenligningen? Jo, det vil da være tradisjonell poliklinisk oppfølging. Og så på utfall da, så har man sykdomsspesifikke utfall for den pasientgruppen, for eksempel HbA1c og hyperglykemi og livskvalitet og pasienttilfredshet. Og også viktig å ha utfall som har med sikkerhet å gjøre, for eksempel smerte og uønskede hendelser. Og så hvilke studiedesign er relevante? Her har jeg skrevet opp da, systematiske oversikter og studier med kontrollgrupper. Og da vet jeg at når vi har gjort et systematisk søk basert på denne PIKOS-en, og så får vi jo veldig mange andre studier som vi må plukke de som er riktige, så vet jeg akkurat hva jeg skal plukke ut, for jeg plukker ut bare de som har de elementene der i seg. Og da sitter man ofte igjen med en bunke på, som passer akkurat til den PIKOS-en. Så det var del 1, og så sa jeg at det var tre delt skjema. Del 2, det skjema er da, som skal fylles ut av fagfelle, for at alle mine metodevurderinger som vi publiserer i databasen er fagfellevurdert. Og det skal være da en nøytral fagfelle fra et annet sykehus. Og den fyller da ut det i et skjema. Og så har vi et del 3, som er en slags oppsummering eller innstilling eller saksgrunnlag for beslutningsgrunnlag, nei, for beslutningstaker. Og det er helt frivillig om man vil bruke. Jeg vet det er noen som bruker det, og noen som har egne sånne ledersakspapirer. Da. Så det er litt forskjellig. Men det er i hvert fall et tilbud om man kan bruke det, hvis man ønsker det. I den databasen, så kan man gå inn og se på alle ferdigstilte minimetodevurderinger til nå. Vi har nå 95 publiserte minimetodevurderinger, og dette er en helt åpen database, så disse minimetodevurderingene kan gjerne gjenbrukes av andre HF. Og da er det jo særlig den med effekt og sikkerhet som kan gjenbrukes, men også sånn i forhold til organisering, så kan det i hvert fall, det må jo tilpasses hvert enkelt sykehus, men da kan man jo se litt på de andre da. Og så er det sånn at hvis man skal starte et minimetodevurdering, så skal man melde det inn i databasen. Fordi at det er jo greit at man har oversikt over hva som pågår, og sånn at man ikke to starter samme minimetodevurderingen. Det var det jeg hadde om minimetodevurdering. Nå skal Karin si litt grann mer om implementering og erfaringer de har fra om minimetodevurdering. Ja, hei, god morgen alle sammen. Jeg skal starte med å si litt om kunnskapsbasert helsetjeneste handler jo om å implementere kunnskapsbasert praksis i rutiner på flere nivåer i sykehus og regioner, og også selvfølgelig kommuner og andre helseinstitusjoner. Og i dette arbeidet med en større pakkeimplementering, så er minimetodevurdering noe jeg kaller et sølvfat, for å implementere noe kunnskapsbasert i helsetjenesten. Så i det vanskelige arbeidet med å implementere kunnskapsbasert praksis i helsetjenesten, så er minimetodevurdering et sølvfat. Og jeg tror at i det arbeidet med å implementere kunnskapsbasert praksis, så trenger vi flere sølvfat. Men jeg skal komme litt mer inn på det. Neste. Vi har siden nye metoder ble lansert i 2013, så har vi både i Oslo Universitetssykehus og Helse Sør-Øst jobbet med å rigge oss for bruk av minimetodevurdering
i sykehus. Og i og med at det var OS som fikk ansvar for denne kompetansetjenesten, så startet vi i OS og rigget dette og fikk med alle klinikker inn mot et råd for metodevurdering i OS, og der vi håndterte saker og utviklet dette sølvfatet til bruk for oss. Så har vi i mandatet regionalt nå begynt å ta tag i å få implementert dette i andre helseforetak. Og da jobber vi da ut fra dette mandatet. Og da tar vi utgangspunkt i mandatet og i behovet i de ulike HF. For noen har jobbet kunnskapsbasert litt, noen har aldri gjort det før, og noen har i noen år hatt store ambisjoner og forsøkt seg å mislykkes. Så i denne implementeringsfasen så har vi ulike utfordringer da. Neste. Det første vi gjorde for et par år siden, det var å rigge oss med en metodekoordinator i hvert HF. Og det er jo noe man kunne tenke seg også for kommunene. At man ble kjent med den kunnskapsbaserte arbeidsmetoden. Og vi oppfordrer også disse til å skape seg et team rundt seg, rundt fagdirektøren, for å være skolert for å veilede og implementere dette i hvert HF. Neste. Og som dere ser, så har vi gjennom flere år jobbet mye i OS, og nå er utfordringen å få dette til i de andre helseforetak, og i samarbeid med kommunene. Det har jeg ikke satt opp her, for vi har allerede begynt med dette overfor Oslo kommune i en mini-metodevurdering som er publisert. Men denne uka så ble Sykehuset Vestfold ferdig med sin første mini-metodevurdering. Og hadde vi hatt dette kurset om et par uker frem i tid, så hadde det stått et tall på Sykehuset i Vestfold. Så sånn skal vi jobbe med implementering i alle helseforetak. Neste. Målsetningen for 2022 er da å få at alle HF får en gruppe som kan og får erfaring i kunnskapsbasert arbeidsmetode og mini-metodevurdering. Og at de da sammen med fagdirektøren får en rutine for dette i sitt HF. Så har vi også satt opp at hvert HF skal gjennomføre 2 mini-metodevurdering, og gjerne sammen med samarbeidskommune. Her ser vi allerede at Telemark og Vestfold har meldt inn over 2 mini-metodevurderinger og vil nå målet. Og vi jobber systematisk med at alle skal få til det. Skal vi også jobbe med at hvert HF får sett gjennom lista med gjennomførte mini-metodevurderinger for å kunne gjenbruke disse. Og jeg tror at i dag så sitter vi her nettopp fordi at OS gikk sammen med Sunnaas for å samarbeide om en prosedyre ut fra en mini-metodevurdering for digital hjemmeoppfølging. Og det er et veldig spennende samarbeid, fordi det da i deres fora, altså vi kan få mye erfaring av den sparringen med dere om disse temaene. I tillegg så er jo dette viktig og ganske raskt for hvert HF, og samarbeide med en kommune om en mini-metodevurdering, og der skal vi gjøre en innsats. Neste. Jeg kan bare veldig raskt vise at vi parallelt med dette må jobbe med implementering. Vi kan ikke satse på implementeringsmetoder som er gamle
og brukt i helseforetak, og der man ikke vet noe særlig om effekten. Og derfor stiller vi spørsmål til mange satsinger i helsetjenesten rundt implementering, og der man ikke har sjekket ut hva som har effekt. Og her er det gode lærebøker, som en er allerede kort, og en kommer om implementering. Og dette tror jeg er et parallelt stort område vi må jobbe med når vi skal få en kunnskapsbasert helsetjeneste. Neste. Og i samarbeidspunktet med dere så var det våren 2020 da vi så at OS måtte over til videokonsultasjon og medisinsk avstandsoppfølging relatert til asynkron kommunikasjon, at vi da sammen med Helene og FHI og Nye metoder fikk gjort mine metodevurderinger på disse temaene for å bruke de, kunne bruke de sikrere i praksis. Dette ble gjort i rask fart og viser også at når man har gjort mine metodevurderinger 1, 2, 3 ganger, så går dette ganske radig. Neste. Jeg har også satt opp her andre minimetodevurderinger relatert til e-helse, det å ha hjemmebehandling og kommunikasjon mellom pasient og helseinstitusjon. Og flere av disse metodene driver vi nå og implementerer, mens noen er vi noe mer avventende til. Så ser dere at det er tre nederst der, det er tre mine metodevurderinger vi holder på med, som da vil bli ferdig i løpet av året. Neste. Jeg tror jo at for å få kunnskapsbaserte helsetjenester, så har mange av oss lært mye gjennom denne koronapandemien, der det har vært, vi har sett hvor viktig det er å ha solid kunnskapsgrunnlag og godkjenningsprosesser før vaksiner og legemidler og andre nye metoder tas i bruk. Og nå skal vi gjøre dette i våre helsetjenester og for det vi er ansvarlig for. Og vi tror jo at når teknologier skal inn i helsetjenesten, så må dette gjøres på tilsvarende måte. Og derfor er vi glad for at dette ble tatt opp i dette webinaret. Så mine metodevurdering er veldig aktuelt verktøy, men man må få erfaring, og man må ha en gruppe som er gode veiledere for de som skal gjennomføre dette. Da kan du ta siste. Nest siste blir det, ja. Og når vi skal da ta denne utfordringen, så har vår fagdirektør Hilde Myhren ved OUS tatt i bruk dette bildet, at hvis vi skal ta de store byksene fremover i utviklingen, så må vi sette opp skiltet kunnskapsbasert praksis, begynne å bruke verktøyene og sølvfatene som ligger der, og sammen utvikle flere sølvfat for å få dette til. Og i ansvarsområdet vi har i helsetjenesten, så må vi stille oss spørsmålet, hva er kunnskapsbasert praksis? Hvem skal gjøre det? Hvem skal implementere det? Hva gjøres i dag? Hvordan gjøres det i dag? Og hvordan kan vi kvalitetssikre og dele det vi gjør? For det tar tid. Og så er det beslutningsprosesser som er nødvendige. Dette må være en del av lederlinja og den daglige driften. Så siste slides. I kunnskapsbasert praksis så har vi sølvfatene mine metodevurdering og kunnskapsbaserte fagprosedyrer og retningslinjer.
For når du ferdig med en minimetodevurdering og den skal implementeres, så kan du beskrive denne kunnskapsbasert en retningslinje, legge den inn i dokumentstyringssystemet i din kommune eller i ditt helseforetak, og dermed sikre en oppdatering av kunnskapsgrunnlaget hvert tredje år. Så hele den prosessen er en kunnskapsbasert innføring i helsetjenesten. Og med kunnskapsbasert praksis så får vi med forskning, klinisk erfaring og brukermedvirkning. Og det gjør til sammen at kunnskapen blir solid i helsetjenesten.